nach hinten los. Geh die Marble weg. Wo fahr weh? Ach. Also. Ja. Thank you.
Ja, vänta. Kort i beina. Dytt den ned. Nei, det går ikke. Du bruker å være så jækla. Oh my god, du kaster bortbiler. Jeg vet ikke, jeg batta bortbiler. Hva tror du det? Det var litt artig veien, men synd han ikke er lenger. For meg spiller ingen rolle. Da tar vi Statoil. Ja. Det går bra. Da tar vi Statoil. Det var god.
så vakker du er. Å, kjenn inn.